Hei, alle sammen. Kristne. Dette her er til dere. For du kan si... Jeg skal snakke om dette tredje tempelet. Jeg skriver feil her, jeg ser. Tempelet er feil, vet du. Sånn. Ok. Dette tredje tempelet... Det er det skrivet en del om i Bibelen, altså bare sånn at dere er klar over det. Og hvis dere ikke vet om det, så synes jeg det er på tide at dere får greie på det. Når Night of Over, nå, for noen dager siden, tror jeg var vår, ja, ok, når var det? 13 eller noe? For oss? 12? Jeg husker ikke, det har ikke så mye å si da. Men dette her er det tredje tempelet til Salomon. Jeg elsker Salomon, ja, altså han var en gudsmann, ikke sant? Og... velsignet folket sitt, for han var en god konge. Han sleit litt da, riktig nok, med alle disse konkubinene og disse damene sine, som var av utenforstående raser, ikke sant? Men Gud jobber i temmelig mystiske veier, det vet vi jo. Så, Solomon er en av de beste. David også. Nebukadnesser og sånn er det verre med. Men ok, nok om det. Hør her, folkens. Hva er det for noe med dette tempelet som er så skummelt? Har dere ikke lest Bibelen deres? Vet dere ikke? Først og fremst, jeg skal ta dere mine i Bibelen. For du kan si, hva er det tredje tempelet? Ikke sant? Hva er det for noe? Det er det tempelet... De har fått ødelagt tempelet sitt uheldigvis to ganger, vet du, disse jødene. Det er jo helt utrolig, ikke sant? Og den ene gangen, så, jeg husker ikke hvem det var, men altså, jeg husker ikke om det var første gang det ble ødelagt. Jeg er ikke sikker, men han, Antioch Epiphanes, vet du, han gikk jo inn i det tempelet. Som en typologi, en type, en forventende type, ikke sant? På noe som kommer til å skje. Dette kjenner dere til nå, dere som har følt meg litt, hvor jeg forklarer om disse, om Abraham var en forventende type på Jesus. Moses løftet opp den slangen i ørkenen, var en type på Jesus. Når han slo steinen, og det kom vann ut av han, så var det en type på Jesus. For Jesus var det levende vann, han har også steinen, ikke sant? Ja, steinen som byggerne forkastet har blitt hjørnesteinen, og det er vidunderlig i våre øyne, for det er Guds verk. Hva er det som er farlig med dette tredje tempelet? Vi vet, altså, først så skal jeg ta og vise dere hva Jesus Kristus er, eller en del han er da. Og som dere er nødt til å skjønne, hvis dere skal, ikke nødvendigvis tro på, men for å forstå den. Ah, Spirit of Prophecy. Har jeg skrevet feil, eller? Kom igjen, da, til meg. Spirit. Oh. Spirit, prof... Sy, er det sånn der? Er det sånn der? Det var nok. Jeg visste ikke hvor jeg skulle plassere hånd. Unnskyld, sånn er det. Nok her. Se her ser vi. Jesus står det her nede, ikke sant? I Revelation 19, helt det tre siste setningen, fire da, fem, så står det at, kan jeg lese hele da? Og jeg falt foran hans føtter for å tilbe ham, og han sa til meg, se at du ikke gjør det der, for jeg er din jevne tjener, ikke sant? Og av dine brødre som har vitnemålet til Jesus, tilbe Gud, for vitnemålet om Jesus er ånden av profeti. Er ikke sant? Ok. Når vi vet at det er ånden av profeti, er det ikke da litt lurt å følge Guds ord, og så gjøre som vi blir fortelt da? Og skjønne at han er Spirit of Prophecy, han sier jo selv! Ikke sant?
Ja, så vi må være på vakt da, med et par ting. Så hva er det vi gjør da? Når vi da vet at Paul... Jeg lurer på meg, jeg skal bare søke noe på det. Vi kan jo ta... For at, hva er det som er så fryktelig med det tempelet? Det skal jeg komme til nå. Hvis dere kan profeti, så vet dere at det... Nei, det var feil. Så kommer det til å komme en kar som kommer til å gå inn i et av disse templene, eller ett, altså det ene tempelet til jødene. De har jo ingen nå, og de har jo ikke hatt noen på siden år 70. I år 70 så ble jo tempelet deres ødelagt, ikke sant? Jeg vet ikke om det var gang nummer to, ja, det var vel. Og det var romerne som gjorde det. Eller dem... mulig de brukte assyrianske tropper og sånn, men det var romerne som styrte der når det skjedde. Hvis vi går inn på andre Tessalonikerne 2 og 3 her, så får vi greie på det at... Altså... Det står, la ingen mann bedra deg på noen måte, for den dagen skal ikke komme, bortsett fra at det kommer et frafall først. Og det frafallet der, det er apostasia, det betyr å apostasere, ikke sant, å gå fra troen da. Det kan jo skje frivillig, det kan skje ved tvang, det kan skje ved at du dør. Egentlig ikke så mye når du dør, for at det er apostasi er som regel en frivillig handling, noe du gjør av egen frivillige, ikke sant? Så la oss styrke troen, sier jeg, hvis ikke så vil denne apostasien komme først. Men hva er det vi skal være redd for, ikke sant? For det, vi venter på en falling away først. Og så kommer syndens mann til å bli avslørt, sønnen av ødeleggelse. Det der ordet der, Apollia, Apollo, ikke sant? Det er derfor vi også har, vet du, jeg skal vise dere etterpå, Apollion, ikke sant? Som kommer opp av den bondløse abyssen og greier og blir kalt Abaddon på hebraisk tunge. Et øyeblikk, skal bare ha litt kaffe. Og hva er det han karen her gjør? Dette er profeti, folkens. For det... Paul skriver til Tessalonikerne, for de tror at Jesus har kommet og masse sånt, så må han må korrigere dem, så han skriver to brev hvor han korrigerer om dette her er. Men denne karen, denne antikrist, som han blir kalt av John, men jeg liker å kalle han Assyrian, for det beskriver veldig mye, mye mer, og det beskriver også området hvor han kommer fra. Og hvis du ser på alle disse imperiene som har eksistert, så har alle vært, eller hatt Syria, da, eller Assyria, i sitt imperie. Det er det eneste imperiet som har vært med i alle imperier opp gjennom all tid. Ok, nå kom det. Han opphyller seg selv. Og løfter seg selv opp, ikke sant? Over alt som er kalt Gud, og alt som er tilbedt. Tenk deg det. Så Allah til og med har ikke sjans. Eller kanskje det er Allah som er Satan? Noe å tenke på. Men ok. Sånn at han sitter. Sånn at han som Gud sitter i tempelet til Gud. Og viser seg selv da. At han er Gud. Men han er jo ikke Gud. Og så sier Paul her. Husker dere ikke at når jeg var sammen med dere... Så fortelte jeg dere disse tingene her. Han, husk på at dette er i brevform. Paul, vet du at disse brevene kan bli fanget opp av romerne, ikke sant? Og hvis han skriver for mye avslørende der da, så kan han få trøbbel. Så han skriver litt sånn kryptisk, sånn som når han snakker om det han som holder tilbake. Og den, ja, det er det han gjør nå. Husker dere ikke at når jeg var sammen med dere, så fortelte jeg dere disse tingene, sånn at, og nå vet dere hva som holder tilbake, sånn at han skal bli avslørt i hans tid, for mysteriet av ondskap jobber allerede, bare han som restrains, altså lessons, altså
Holder tilbake. Retain, detain, to hold back. Ikke sant? Bare han som holder tilbake, vil holde tilbake til han blir tatt ut av veien. Og så skal den onde bli avslørt, som Herren skal komme med ånden av hans munn. Ja, som Herren skal konsumere med ånden av sin munn. Og hva er ånd og brightness, altså av hans glory da, av hans kommelse, av lyset av hans kommelse? Hva er ånden av Jesus munn? Det beskrives som et sverd, et tvega sverd, Hebreerne 4:12 tror jeg det, og det er skarpere enn noe toega sverd, og det skjærer inn til marg og ben, deler sjel og skjelner tanker og masse sånne flasha ting. Vet du hva? Selv han som kommer da, ikke sant, er etter arbeidene til Satan med alle slags makt, all slags makt da, og tegn og livene mirakler. Så ikke tro på alt mulig, folkens. Vær klar over at dette tempelet er livsfarlig. Skal vi se om vi kan finne dette tempelet her, da. For at du kan si, hva er det? Altså, han onde her, da. Han skal jo gå inn i dette tempelet, og han skal blasfeme og masse sånt noe stygge greier, ikke sant? Og da kommer vi tilbake til Daniel, vet du. Hva er det Daniel snakker om? Er ikke sant? Igjen da, så snakker han jo først om sitt eget folk, ikke sant? Men her sånn er det mye om antikrist da, og hvordan Gud skal samle dem sammen i Harmageddon, ikke sant? Mount Megiddo, det er et fjell som heter Megiddo, som overser dalen Jezreel. Og Jezreel, det tror jeg er veldig, veldig, jeg mistenker det sterkt, at det er den såkalte vinpressa til Gud, som han vil tråkke i. Helt ned på blod, helt opp til hofta, vet du. Og blod, og hestene skal ha blod helt opp til brøstet. Ja. Men ok, denne kongen da, eller denne typen, han skal gjøre som han selv ønsker, og han skal opphøye seg selv, og glorifisere seg selv over enhver Gud, og han skal snakke mirakuløse ting mot Gud, ikke sant? Altså mot Gud av gudene, ikke sant? Det er litt interessant, Gud av gudene. Er det Gud av englene og sånn da, ikke sant? Gud, den eneste sanne Gud, Jehova, Jave. Jeg liker ikke Jehova, skjønner du. Jave! Ja. Og han skal, altså, han skal avanseres på grunn av dette også, til indignasjonen blir avsluttet. Sånn at det som er bestemt på forhånd skal bli gjort, ikke sant? Fordi Gud forteller oss slutten fra begynnelsen og fra gammelt av de ting som enda ikke har skjedd. Ok, og han skal, dette er viktig for dere kvinner da, ikke sant? Og sånn, han skal ikke ta hensyn til Gud av sine fedre, ikke sant? Eller det som er behagelig for kvinner. Det kommer han bare til å gi blaffen i. Det er islam det, folkens. Det er mye blaffen i hva kvinner ønsker. Og han skal glorifisere seg, løfte seg selv da, opp overalt. Og han kommer til å gjøre det ganske bra også. Men for at han typen her skal komme, hva må skje først? Sorry, unnskyld altså. Akkurat dette greiene her, skjønner med dette tempelet, det skremmer, jeg blir ikke skremt av noe nesten jeg i verden, men dette her er en av de tingene som skremmer meg. Må være så snill av Gud, ta bort sløret til øya på disse jødene, sånn at de kan se at messian deres allerede har kommet. For at den der, la ingen mann bedra deg på noen måte,
For det må komme en apostasia først, et frafall. Husk på det, folkens, et frafall. Så ikke støtt dette tempelinstituttet, ikke gi det penger til dem. For dere bare avanserer Satans antikrist, da. Av Satans agenda. Jeg kødder ikke engang. Og vi kan referere til flere steder. Matthew 24, boom, jeg visste at den kom til å komme av. Og jeg har til og med fargelagt og klargjort litt også. For det... Altså, hva er han begynner å si her? Skal vi se her. Ta... Altså, pass derfor at ingen mann bedrar deg. Samme greiene. Tror dere Jesus og Paul snakker om det samme, eller? Selvfølgelig. Ikke nok med det, men... For mange skal komme i hans navn og si, jeg er Kristus, er ikke sant? Og som skal bedra mange. Og dere skal høre om krig og rykter om krig og alt det greiene der. Nasjon skal reise seg mot nasjon og kongedømme mot kongedømme. Og det skal bli tørker og sult og jordskjelv og i diverse plasser. Alt dette her er begynnelsen på sorrow. Og det sorrow der er som fødselssmerter. Ja. Og hvor ofte hører vi ikke de snakker om denne tribulasjonsperioden, da, som den først som har Israel kommet inn i eksistens, det har skjedd, folkens. Og nå har det gått 70 år eller noe, 70 år, husk på det tallet der, det er veldig, veldig viktig år. Hvor lenge var israeliten i fangenskap? 70 år, så biter merke i sånne tall. Alt dette her, når det gjelder tørker og jordskjelv og alt sånt, og krig og rykter om krig, det har økt, folkens. Det har økt akkurat sånn, som en kvinne i fødsel rier. Det begynner, og så blir det sterkere og mer av det, og mer intenst, og de kommer kjappere og oftere og oftere og fortere, jeg ikke skjønner hva jeg mener, og de er sterkere. Da. Fødselssmerter kalles dette her. Her har de oversatt det som sorrows, men det er ikke sorrows bare. Dette er idiomatisk. Gud som forteller oss at dette her er når den siste syvårsperioden begynner. Fødselssmerter, og vi kommer til å bli levert opp, og de kommer til å drepe mange av oss. Det har de allerede gjort. 30 000 koptiske kristne har jo mistet livet på grunn av dette der. Og så... Når dere derfor ser styggedommen som ødelegger, snakket om av Daniel profeten, stå i det hellige plass, ikke sant? La han som leser forstå. Ja, jeg forstår det. Det er det tempelet, og det han kan ikke gå inn i dette tempelet her og gjøre sånne ting hvis ikke tempelet er bygd. Så ikke, jeg repeterer, aldri støtt. Det er tempelbyggegreiene der, de kommer til å få det til uansett om vi støtter dem eller ikke, men ikke gjør det, for det Gud kommer til å huske det. Ærlig talt, altså, jeg blir redd for dere, skjønner du? Jeg sier ikke dette for å være dust, skjønner du hva jeg mener? Og hva er vi for når vi krysser? Jo, armer skal være rundt Jerusalem og den stilen her, og dette er Jesus ord. Og når dere ser dette her, så setter svarte nøkken og kom dere opp i fjellet, ikke sant? Det har skjedd en gang før det, og det kommer til å skje igjen. Det står også sånne ting som at kanskje ikke dette, men andre ting da, ikke sant? For her 21 her, så sier Jesus det selv. For da skal den store tribulasjonen, altså, da skal det være stor tribulasjon, sånn som det aldri før har vært i verden til denne tiden. Nei, og skal heller aldri være sånn igjen. Altså, og hvis ikke de dagene blir for korta, så kommer ikke noe kjøtt og blod til å overleve. Men på grunn av de utvalgte skyld, så skal de dagene bli for korta. De utvalgte der, det er oss det, folkens. Vi er valgt ut, vi som tror og erkjenner, altså hans navn, Jesus Kristus, ikke sant? Vi blir da foldet inn da, i kongedømmet til Gud. Og så fort de klarer å få opp øya, Israel da, klarer å få lagt opp øya sine,
Så vil de også bli krafta inn der. Eller altså, det er jo feil, det er jo vi som blir krafta inn i den på en måte, men de vil skjønne pointet da, og de vil også skjønne at de tok liv av sin egen messia. Men det har ikke noe å si. Gud, Jesus, planla det sånn. Så hvis noen skal skylle på noe, så skyll på meg, ja. Det var mine synder som hang inn derpå. Men dette er alvorlig, folkens. Skal vi se hva jeg har her. For det, hvis dere støtter byggingen... Kom igjen her, da. Kom igjen her. Ja. Av dette tempelet her, som den ropte og hylte etter disse rabbiene nå, da. Wow, altså. Ja, der ser vi der. Det andre tempelet ble ødelagt i 70 AD. Altså, desto fortere dette kommer, desto fortere kommer antikrist til å komme. Antikrist, jeg hater å bruke den termen, for det er bedre å kalle The Assyrian, eller... Altså, assyrianer, da, eller... ondskapens mann, eller syndens mann, eller noe. For det, antikrist høres så rart ut. Ja, han er imot krist, og han kommer til og med til å ta plassen til krist. Ja, han er så langt derifra, krist. Ninth of all, da. Så feiret dem jo masse tragedier som har skjedd opp gjennom jødisk historie. Sånn som tempelet ble ødelagt, tempel nummer 2 og sånn. Jeg tror kanskje... Jeg er ikke sikker, men andre grusomme ting har skjedd mot dem også. De er altså sparket ut av Spania på 9th of all. Så det er en som... Og jeg respekterer, jeg elsker jøder, ja, så bare så det er sagt. Jeg er ikke en sånn antisemittisk dust, ja, så bare så det også er sagt. Det vet dere. Dere som jeg snakker til nå. Dere som jeg ser støtter dette tempelinstituttet. Det må dere slutte med, for det... Altså, selv om det er ut av ignoranse, da. Jeg vet at Gud blunker og ser bort ifra ting når folk ikke vet om ting. Men dette er burde dere vette om, og ikke aktivt støtte noe som er fiendens arbeid. Og det kan lett bevises. Jeg beviser jo ut ifra skriften her. Hvorfor tror dere Kristus sier, da? Se, hvis de sier at Kristus er her, eller Kristus er her, tror de ikke. For det er en som kommer til å prøve å imitere, det er det Satan alltid gjør. Ja, eller stedfortrederen hans på jorda. Den prøver alltid å innbille og lure, da, og imitere, forfalske, kopiere, maskerere. Den prøver å ta plassen til Kristus selv. Omtrent som paven, vet du, som er vicarius fili dei, ikke sant? Vikaren til Gud på jord. Nei. Det er jo ikke det, pave. Du er bare en mann. Les Ezekiel, vet du, om han typen som opphyller seg selv som Gud. Og hva er det Gud sier? Du skal bli slakta ned. Vil du da fremdeles si til han som slakter deg, jeg er en Gud, men du skal være en mann i øynene til han som dreper deg. Ezekiel 28. Ok, nok om dette her. Vær forsiktig, folkens, med dette tempelet. Dette tredje tempelet og det tempelinstituttet er det eneste, bortsett fra frafallet, som står igjen. Uffa meg. Ja. Som står igjen før vi er, før han Assyrian, antikrist, som dere best kjenner dem som, har muligheten til å entre dette tempelet, gå inn der og begynne å blasfeme tempelet og sette i gang de siste 7 år. Jeg anbefaler dere, jeg har pratet om dette i flere av videoene mine nå. Kanskje jeg skal lage en ny en om det, hvor jeg går inn grundig og viser dere skrifter og knyter dere sammen. For det, i Matthew 24, når Jesus selv prater, og han sier, se, har dere ikke lest hva Daniel skrev, ikke sant? Sånn og sånn og sånn. Så er det jo fordi Jesus peker tilbake på noe som, noe som han synes er veldig, veldig viktig for oss. Derfor
så er det viktig å se hva som er der, og hva er det som er der? Det han peker til. Jo, det er dette tredje tempelet, folkens! Jeg har studert profetia altså, i mange år, og jeg kan profeti, jeg vet hva som kommer til å skje. Jeg vet at vi ikke klarer å komme til å hindre dette tempelet å bli bygd. For det er skrivet. Men ikke støtt da, folkens. Vær så snill for Jesus Kristus, Herrens skyld. Og så opplys dere om dette her. Jeg er mer enn villig til å snakke med hvem som helst. For jeg vet at mange av dere støtter Israel som da har det, ikke sant? Og jeg støtter dem selv, ja. Ikke staten akkurat, men Israel som et land. Og respekterer dem. Ja. De har jo samme Gud som oss, de bare skjønner ikke at de må gå gjennom sønnen først. Og de er jo også under en viss type form for straff da. Gud ble litt lei av all den apostasien og avgudstyrkningen, idoldyrkningen av dem, så ja. Det er vel kanskje, henger kanskje noe med det. Jeg vil anbefale folk å lese om Bands and Beauty, de to stavene i Zechariah, jeg tror det er Zechariah 12, ja, hvor han forklarer hva han gjør med brorskapet mellom Juda og Israel. Og bryter visse pakter. Men nok om det, jeg har ikke noe å si. Jeg er like glad i israeliter for det. Men vi kan ikke lukke øya for realiteten her. Lukk opp øya, gitt! Og så skjønn at dette tredje tempelet, det er ikke en god ting. I mellomtida måtte dere se lyset til Jesus Kristus Herren, og i han finne sannheten. Gå i hans sannhet og rettferdighet, og den hellige ånd vil komme inn i dere og be om forstand, forståelse, ikke rikdom og sånn, men forståelse, sånn at dere kan forstå, sånn at dere kan se. Ikke sant? Det er det jeg gjør. Ok. Jesus Kristus selv i navn, gå i fred. Amen.